Jeg vet at det er saker under her. Jeg har vært og lyst opp, så ikke spør meg hvorfor det kommer. Jeg antar at det et mørkt plass, jeg vet ikke. Jeg har ikke studert så veldig nøye. Som klokka er ikke tiende, så dette kan jeg gjøre med god samvittighet. Det er bare det at jeg begynner å gå tom for saker og ting, sånn som gass. Jeg har likevel lite grann å jobbe for. Jeg har byttet faktisk glass ut hos illusionen mine, da jeg plutselig fant ut at det som virket så fint i starten når jeg drev og bygde det, var plutselig ikke så fint likevel. Det eneste jeg ikke tør å gjøre er å bytte på det som er der inne, så det beklager. Ellers er det svart her oppe nå, og de er der under akkurat nå. Og jeg synes det er gøy at man kan se det. Ja, jeg har latt min venn få villagere. Og siden de sengene er litt langt under her, så er det alt broken, så det kommer nok ingen nye golems her på tusen år. Så let's try doing this then. Gjøre litt koselig, du vet. Altså, jeg vet at alle spør om et bad, for at det er veldig ettertraktet, hva skal jeg si, ting. Så jeg tenkte at før jeg gjør noe annet, så er det like greit egentlig å gjøre det her da. Jeg ser om det her er nok for det første. Jeg skal ha litt mer av det. Du ser at jeg har ikke så mye sånt her nå, så det er egentlig det jeg driver å jobbe med å få tak i. Så enn så lenge så er det ikke så lett og sånn. Jeg vet jeg trenger litt sånn, kanskje det der akkurat nok til det jeg tenker på. Så da lager vi kjapt et lite bad her, og Gud, hva dere der under plager med. Altså, truller jeg, som det er bare ett monster som knurrer eller hva det gjør. Det er slitsomt, det er plagsomt, det er nesten som man går fra vett og forstanden, altså. Så, og jeg har hørt om en stund nå, så jeg skal nok sjekke det igjen senere, som jeg har liksom gjort ja, her om dagen i hvert fall, sånn. Det skal liksom bli en dusj i øynene. Det som er fint er at det er plass med toalett her, uten at det skal virke så alt for trangt. Og siden jeg ikke har så mye kalkaitos akkurat nå, så kan jeg gjøre det sånn, for det ser litt ut som en slags baldromskull. Akkurat der var den din. Med en igjen. Hvis de ikke har noe på nu, jeg skal sjekke altså. Du ser, jeg går rundt med litra, for jeg er veldig klar for å hente et rar hit. Jeg vet, den blir broken. Det er til og med en sjans for at de kastes rett ut ettersom nå har villager som blitt strykket for langt, selv om det bare er 40 senger. Men hvis jeg hadde hatt de 40 sengene akkurat her rundt omkring huset, så hadde alt fungert, og jeg hadde fått 4 golems i stedet for bare 3. Skjønner ikke hvorfor jeg ikke tør å gjøre hjemme, sier jeg. I farten, altså. Hva er det jeg leter etter? Jo, jeg leter etter de kalkittusene. Jeg vet, jeg har ametister på lager. Hadde jeg visst det jeg gjør den dag i dag, så hadde jeg ikke tatt med meg så mye av det her. Så hadde jeg heller fått nye charge. Men akkurat nå visste jeg på en måte at jeg hadde blåvinsekk. Det eneste jeg fremdeles ikke har gjort, er det der. Så teit. La oss ta det med en gang, liksom, hvorfor ikke? Ikke er det vanskelig heller. Når du først har fått tak i diverse ingredienser, så er gjerne ting ikke så fryktelig og vanskelig på til. For det er bare å kjøre ballmils på det aller meste. Jeg har faktisk klart å gå inn og legge seg der, litt i tråd. Og siden det er Raid Illusions her, så er det det som hører seg faktisk et godt støkk unna selve kilden, hvilket er rart at de skal være så høylytte, men jeg bare antar at det skal være for at de skal holde den der aggresjonen ganske høyt oppe. Yes, it's all true. Aggressive. Der, er ikke det søtt? Veldig koselig, er det ikke sånn at man skal kunne hoppe på disse her, eller sånn er det. Det så ikke veldig sånn ut. Kanskje vi er nødt til å bli større, jeg vet ikke. Åja, ok, så man må opp fysisk på den her måten. Men ikke den, eller? Nei vel, kanskje den ikke er stor nok. Jeg har ikke tenkt på å prøve ut noe med de der. Jeg bare antok at det er sånn det skal være. Siden det tilhører lusjegreiene, så er moseblokker veldig viktig. Ikke dytte hverandre, så vi begynner å klatre, vær så snill. Ja. Så, da kan jeg faktisk bytte ut dette gulvet, slik jeg hadde tenkt. Da får jeg litt konkret overs. Det er veldig nice. Og som ikke er nok å ha ekte monster her, så har jeg burden her inne.
Ja, der finnes den, og der bråker den. Nesten så jeg klikker på den, men det er litt gøy å ha det jo, hvis de lager de rette linene. Det er på en annen side, så har de perlsene hjulpet meg ganske mange ganger å finne monstre jeg bare ikke klarer å finne. Bare for at det, sånn som nå, de hører langt unna. Veldig fint å finne spåne som jeg faktisk aldri tenkt på det, men ser da, er ikke det fint? Litt sånn spesiell type gull som kan passe inn i stedet som på et bad, for at du har liksom litt sånn frise som regel. Så jeg beklager de knurrenidiotene der ute, men de er under her en plass. Jeg vet bare ikke hvor. Hvis jeg bare kan... Det der går også an. Det er altså så mange måter å lage toalett på, tror du meg. Men dette har blitt yndlingsmåten min å gjøre på. Jeg lurer på om jeg helt tatt gjorde det. Oi. Visste ikke at det, oi, at det var så lett å knekle de blokkene der. Så var det jeg noen ganger, så bare, hva er det du driver med, liksom? Og jeg bare, jeg har glemt hvordan man gjør det noen ganger. Et vanlig toalett er ganske allreit å lage, egentlig. Og da gjør man bare sånn. Og sånn. Oi, ja, toalett. Altså, var det sterkt trangt å lage et bad. For å føle at dette stedet blir et hjem. Så inntil videre, ja, jeg vet, jeg lagde alt det andre først. Men nå er dette gjort. Hvilket er veldig fint, så jeg kanskje må ta bort akkurat den. Passer plutselig ikke inn. Typverden, ja. Jeg skal ta med, jeg bare mistenker at jeg plukket opp et eller annet, og så holder jeg det. Jeg vet ikke om det er snakket med en spåner. Men jeg husker på fuglen da, så vet man ikke. Veldig rask måte å lage det. Altså kalkhet-greiene, jeg liker faktisk veldig godt de steinene. Hadde det vært like vanlig som display, deep slate, eller hva det heter nå, så hadde jeg brukt det i fortet mitt. I hvert fall nye delen av fortet mitt, liksom. Men sånn var det ikke. Hva i grubbenstallene er det jeg liter etter? Ja, ja, sorry. Det her for det første. For det andre, selv om folk ikke er enige, så har jeg alltid gjort det sånn, bare så alle vet. Min måte å lage springsak på er en gammel metode som mange andre brukte før i tiden. Min måte å lage som dusjetings på, det... Og det er det da. Lever. Så det er min gamle style. Det er egentlig ikke min style engang. Det er bare blitt sånn. Jeg synes at det er det som passer best. Det er derfor blir det sånn. Det er verdens... Siden jeg hører de monstrene hver gang, så lurer jeg virkelig på... What's coming on? Noen ganger så lurer jeg på hvordan er man skal dusje ut her, men jeg tror at jeg velger å gjøre det sånn. Så har man liksom innsiden her, og håper at man er tynn nok til å passe inn i dette her dusjkabinettet, så det ikke titer ut litt her og der. Det bruker å gå bra, sånn dusjkabinett. De aller fleste klarer å smette inn dit og dusje. Jeg vet ikke hvorfor jeg snakker om det en gang, sorry meg. Kan det være noe med meg også? Vet ikke. Hvis det ikke dere vet, så vet ikke jeg. Så jeg tenkte å gjøre sånn. Dette er min type vask. Jeg kan gjøre med kaldron, hvilket er noe jeg skal bruke noe annet til. Det skal liksom bare... Ja. Hva skal jeg finne på, liksom? Nå har jeg sånn crafting tables til øverst. Og en sånn her også. Veldig fint at den sier ifra bare, du, det kryper rett utenfor, så pass på ikke... Altså noen ganger, når en period gjør det, og jeg ikke vet bedre, så får jeg rett og slett panikk for at det kryper sin i huset mitt. Jeg kan bevise at de har drivhørsel. Det er en liten bombomann, og du har jo... Jeg har ikke lyst til at den skal sprenge huset mitt. Vet ikke om den er under her, ja. Kanskje det. Det kan faktisk være sånn. Og det er en liten cave-del, som jeg ikke følte enda var. Så enkelt og greit er det. Jeg tenkte at vi skulle pynte med en sånn, og en sånn. Man trenger ikke ta noe av dette med silk-touch. Det er bare jeg som er så vant til å ta alle silk-touch. Jeg har funnet ut i dag at på Bedrock så funker det hvis du ikke tar det der lush-veins, som man, de greiene, de der veins, du vet, de greiene som dyser for eksempel under vann eller i caves, det kan man ikke ta med silk touch, da må man ta det med shears.
Det her har jeg fått til fukke, for jeg har en vannkilde akkurat ovenfor der. Bare ikke på denne greien, så den har faktisk dryppet ned vann. Det betyr at jeg har tilgang på vann hele tiden. Sånn at jeg kan fylle mine små flasker og lage dildal om jeg vil. Så det er en grei. Trenger vel egentlig enda en sånn der, kanskje... Ja, kanskje, du vet... En sånn der, så har vi... Ups, en pen liten busk. Og vi kan gjøre det sånn også. Ingen fare med det, liksom. Siden vi har så lite av det andre. Jeg har også... Veit konkret, som kan til nød brukes inntil jeg får mer kvarts. Det hender at det gjør sånn. Ok, så da låter det som det at det her er noe something's going on greia. Vi skal altså inn til der og take it easy piece. Vi skal aldri fikse det. Man kan ha et teppe der hvis man vil. Jeg har ikke hvite serverer. Jeg har ikke faktisk hvite ull i det hele tatt, så jeg har ikke fikset det på den måten. Det finnes en annen måte å gjøre på. Det finnes mange måter å gjøre dette på. Så la oss se hva som kan passe inn. Jeg vet jeg flyr rundt med det der. Jeg tenkte å bruke det der inne. Å, snille der. Nå kan du bare kneppe inn nøbbet litt. Det er litt irriterende. Vi vil prøve det, lille pæren. Og selvfølgelig, vi kan smashe inn en koselig... Jeg elsker de der. Jeg bare elsker de der gråbærene som er så fine. For at hvis man har, setter det veldig høyt, så vokser de ganske langt ned, altså. Har jeg funnet ut. Det er veldig koselig, så da har jeg det. Da kan vi ta inn konkreten. Jeg har faktisk fikset sanden, og jeg fikset masse gravel, så at det lille stedet jeg gravde rett i nærheten her, da har jeg så sinnssykt mye gravel at jeg... Ja, hva skal jeg si? La oss vise det. La meg vise det. Det jeg har her, jeg har brukt litt av greia. Jeg har brukt cirka 4-5 rader med dette her i dag for å lage ny konkret. Så mye, og det er på det lille stedet. Det er helt sinnssykt. Og som om ikke jeg følte at denne verden hadde massevis med greier fra før av. Det er mange mye smegkjatser rundt og ting også. Så virker det som det addet enda mer gravel nå etter denne updaten. Jeg har hvertfall følelsen av det. Det er liksom så litt å finne noe. Null problem. Hvis man orker og gidder å jobbe med det. Og et lite tre som alltid. Så da også hente... Nå vet jeg hva jeg lønte. Iron er plutselig ikke det kjempeslige problem som i gamle dager. For at det er for de som ikke har skjønt det og bare... Åh, hun er helt teit oppi pæra si. Hun tar altså silktouch på Ors når hun er ute på Adventure. Men grunnen til at jeg gjør det er faktisk for å få den med hjem i, ja, at man får mer hjem uten at det tar alt for mye plass. Hvis jeg skulle gjort med Fortune eller vanlig pickaxe, så ville jeg fått alt for mye sånt, og det hadde tatt alt for mye plass. Så det jeg pleier å gjøre er å ta Ors nå etter den updaten med silktouch, og så tar jeg den med meg hjem. Og så bruker jeg Fortune 3 med Efficiency 5 og ordner sånne her. Og så inn om mellom å smelte, og så får jeg masse ingots. Så ta-da! Sånn, det er ikke vanskeligere enn det. Jeg vet at det er mange som ikke har liksom tenkt tanken engang. Jeg fikk vite det i dag, blant annet. Så jeg liker å tipse folk hvis det faktisk er sånn. Jeg tenkte at dette her kan bli en bitteliten... Sånn type vask, det har ikke kompanen gjort på lenge. Hvis dette badet kan godt bli en blanding av bad og sånn der en liten vaskerom. Dere skjønner greier, ikke sant? Så la oss gjøre det. Jeg lurer på hva jeg skal bruke. Ok, nå er det kvelden, så akkurat nå min stemme bruker å dø, liksom. Det der er fint å bruke. Kanskje jeg... Nei, da jogger meg ikke plass. Alt kan jo holde smetten, please. Så jeg bruker den til bla bla bla. Ok. Og vi bruker tjalala. Hvor har jeg den? For tjalala, da mener jeg at det er brukt opp. Takk for den. Da må vi titte litt grann i sånne. Hvor mye skal vi ha? Chains. Er det jeg snakker om? La oss tale med og se hvor mye som trengs. Altså, jeg har aldri hørt om noen i hele verden som faktisk lager et lite vaskerom. Eller slash bad vaskerom.
Det er så full av romans, det ser du. Men det gjør jeg. Jeg liker den tanken at man kan gjøre det i Minecraft. Det finnes mange måter å gjøre ting på. Akkurat som disse lampene. Det er min egen idé. Jeg har aldri sett det noe sted. Det er ikke sikkert at man har lignende lamper i virkeligheten, men dette er Minecraft, så jeg kommer noen ganger på ideer som er morsomme. Jeg fant et sånt lite sted med sånn her, så jeg bare tok dem hjem. Jeg har bare to stykker fra før, men så tenkte jeg, oh, why not using it here? Det er liksom en slags, du vet, det er kopperbord. Det er sånn spesiell, ja, jeg vet ikke, spesielt bord. Så, og dette er liksom sånn, ikke gammel nytt måte å lage lamper, men med Endurance. Jeg er virkelig fremdeles lei meg for at Endurance ikke er nok til å lyse opp. Og da mener jeg å holde visse saker. Og er det veldig nødvendig, kompis? Jeg skal jobbe her. Du får gjerne ta den. Altså, jeg skjønner at du har veldig lyst. Jeg tror vi gjør sånn. Og ingen som henger klærne sine så dypt nede uansett. Du vet, dette gjør man gjerne kanskje på bad, men kanskje ikke sånn til noe til dags. Altså, jeg har ikke sånne her på badet mitt. Jeg har jo sånn, hva heter de, snorsaker til det, sånne bærbare små greier som man kan sette hvor man vil. Så, ja, det hender jeg setter det ute, men jeg har småfugler som pirer på verandaen og gjør det de ikke skal gjøre med klærne mine, så jeg bruker å tørke mine. Så det er det jeg mener. Så vi kan late som vi kan lage sånn her. Veldig enkelt. Skal selvfølgelig attrache den til noen ting. Det skulle vært en sånn der. Det skal vi fikse hvis jeg har leather. Ikke vanskelig enn det, liksom. Men jeg blir gal mer av den fuglen enn den sangen som under her. Oi, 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 meg, sier jeg bare. Det er nesten så blir rage quit. Sånn, vaskemaskin, sa vi. Altså, jeg har ingen fin måte å lage vaskemaskin på. Det er veldig vanskelig. Det er en liten kladd. That's it. Ok, yes. Forstår folket hva jeg babler om. Altså, det var såpass fint her inne, så jeg tror ikke jeg tar dette her likevel. Det er et dumt sted at det har ikke noe på seg. Ja, kanskje en liten dash der. Beklager, så blir villigere helt ifra seg av sånne tepper, og det er veldig synd, for det er jo veldig fint egentlig å ha en liten kladd med tepper her og der, men villagerne, villagerne var sannsynlig, og de alle setter seg fast, liksom. Åh, du, fuglen, du skal få leve, men det er nesten så jeg klikker. Kommer ikke til å se fint ut, men kommer til å se fint ut. Spørs nå hva jeg skal lage for noe. Ja, jeg trenger mer enn fire da. Tror det blir grannlig isli-pisli med din. Åja! Vi har et skap av kopper. Hvor mange folk har et kopperskap? Ja, men det blir fint. Jeg er ikke sikker det. Jeg mangler ingredienser til å lage trappdors. Hvis vi har gjort det. Nå har vi sløsjene vi dusjer. Når den vokser så blir den lang og pen. Veldig koselig at du gjør det der. Jeg skal ønske, ja det kan man faktisk. Det gjør jeg faktisk. Hvis jeg greier å lage det, jeg husker jeg sleit så himmelen min var å lage de blokkene jeg ville ha i går. Må man lage sånne da, kanskje? Det er det kopper går på, altså jeg må finne. Hva er det jeg prøver om? Jeg har bare ikke giddet, sorry. Enn så lenge da. I hvert fall. Da kan jeg nemlig lage kutt. Jeg skal ikke ha så mye. Så det er greit. Sånn. Siden jeg har nye blokker, så er det mest av alt derfor jeg bruker for det er liksom litt spennende med nye ting da, vet du. Jeg kunne brukt noe annet. La oss si at jeg bruker det her. Jeg er ikke sint. Du må gi deg med det der. Så er liksom det wow. Med tiden så blir det wow. Vet ikke det er gøy. Hvis du kan gjøre en liksom hylle der. Bruke pulsgrensen der. Og så er det noen fiksfaks der. Så kanskje det tenker hva er det gjør vi på at nå er det mulig. Bruker du kopper inn på badet. Altså,
at du er. Greit, så da lager vi et lite bad. Ikke det? Det var ikke godt å lage video på tre. Det var liksom bare et bad. Det var jo det. Skal vi, eller skal vi ikke? For de som ikke har skjønt det, det var faktisk an å lage sånn grå item frames, hvilket er det jeg jobber med. Få tak i mer grå insekts og sånn. Ja, ja, ja. Det har vi liksom gjort vårt. Kan jeg gjøre mitt? Sånn, ok, da blir dette video. Da må jeg si hjertelig tusen takk for at dere så på. Her har man et lite, lite, lite bad. Veldig enkelt lite bad, så farvel! Folkens, vi ses igjen snart! Bye bye! Monster. Nå skal dere til pers.